Mich so ein paar. Short. Short. Yeet. Lower. Atiretas no point, what the fuck? You all do use the points? I don't know. She's in the short. Amuse meg. Nei! Han var bare killet han, han var litt for lite. Jeg hittet han ikke engang, what the fuck? Skal han ikke se da? Men... Tre. Easy, det er så jævlig lett du kan ha. Det er så jævlig lett. Er du ute å pick up? What? Jeg vet ikke hvor jeg gjorde det! Hvor gjør jeg det?